Så du hva det var? Altså, jeg vet ikke. De tror de har en ulv som har angrepet og tatt liv av en lokal ungdom. Ulv dreper ikke mennesker. Jeg har jaktet dette hele mitt voksne liv. Det er en varg. En ulv. En varulv. Tro meg når jeg ser at ni har med et blodtørstigt odjur alt gjøre, som måste stoppas før smitten brer om seg. Blodslinjen måste kapas. Fy faen, sjekk ut her da, folkens. Har du rabis eller hva? Jeg vet hva du tror at du holder på med her. En ung flicka er drept. Og du kommer hit og prater om varulvar og vandrar historien. Varulven, ni har gående løs her i Nybo. Det er ingen vandrahistorie.